Men hva så hvis vi har en ligning som sinus til u lik 0,6? Da husker vi at sinus gir oss andre koordinaten til et punkt på enhetssirkel. Andre koordinaten finner vi langs y-aksen. Så hvis jeg nå skriver y lik 0,6, og med punktum i stedet for, y lik 0,6, så får jeg her en rett linje som da skal være andre koordinaten, sant, på andre aksen y-aksen, til dette punktet. Da ser jeg, som med kosinus, at det to punkt som passer til å ha 0,6 som andre koordinat. Vi kan igjen ta at egenskapen med verdi. Og da ser vi her at vi får y-verdien her 0,6, y-verdien 0,6. Og så spørsmålet, hva vinkler har vi da hit? Skal vi ta ut linjestykkene hit. Hvis jeg nå igjen da måler vinkel med vinkelverktøyet her, så får jeg den første, så får jeg 36,87. Og den andre her borte, litt vanskelig å se, det blir 143,1301. Og da spørsmålet, hva sammenheng det mellom disse vinklene? Jo, her har vi en speiling om y-aksen, som betyr at den vinkel som vi har igjen her, lik den vinkel der. Og da betyr det at hvis jeg summerer den vinkel og den vinkel her, så får jeg 180 grader. Og da betyr det altså at den vinkel her lik 180 grader minus den vinkel der. Så da har vi altså at 143,13 lik 180 minus 36,87. Og det betyr at sinus til vinkel u, som da 36,7, vil også være lik sinus til 143,13. Sinus til de to er den samme. Og det vi da får ut, det at sinus til 180 grader minus u lik sinus til u. Og det sånn at summen av to supplementvinkler lik 180 grader. Så det betyr altså at supplementvinkler har samme andre koordinat, og de har altså da samme sinusverdi. Men hva hvis vi nå da ser på første koordinaten, som kosinus, hva får vi da? Vi ser at kosinus til u 0,8, og kosinus til supplementvinkel, altså 180 minus u, minus 0,8. Så hvis kosinus til u 0,8, da kosinus til 180 grader minus u lik minus kosinus til u. Så da har vi altså at kosinus til 180 grader minus u, det lik minus kosinus til u. Og dette sammenhengen mellom altså supplementvinkler og hvordan vi da også kan finne tilhørende vinkler i en sinusligning inn i enhetssirkel.